Gratulerer med vel gjennomført ritt. Fortell litt om turen over fjellet. Det har vært helt fantastisk. Nydelig vær. Veldig bra med publikum langs løyper som heier på alle. Sport i utøvere som slipper hverandre frem og høflige og greie. Veldig gode, god informasjon underveis, og jeg har hatt det helt fantastisk. Målet ditt var å komme under 4 timer. Du greide dessverre akkurat ikke å nå det målet. Er du likevel fornøyd? Du, jeg er fornøyd. Jeg hadde 2 stopp, for jeg fikk kramper. Så neste år så satser jeg uten kramper, da klarer jeg under 4 timer. Du sa før start at du fryktet motbakkene. Hvordan gikk dette, synes du? Jeg synes egentlig det har gått greit på alle måter. Så, nei, jeg er fornøyd. Dette er min å ta med seg. Så du noen veier som burde utbedres, som du kan legge inn i neste års statsbudsjett? Ja, det var en del veier med dårlig asfalt. Så det er behov for et visst vedlikehold. Men det er en del av veiene som absolutt ikke ønsker asfalt på, fordi det er med å gi opplevelsen for oss på turen. Hvor viktig er Birken for folkehelsa? Jeg mener Birken og denne type ritt er viktig, fordi at det ene er dagens arrangement, men det at det får oss til å trene frem mot det, det gir oss noen mål som en sikter inn mot, og som gjør at du sykler litt mer enn du ellers ville gjort. Så Birken, det er godt både for sykkelsporten og for folkehelsa. Frister du med gjentagelse? Også absolutt. Jeg skal prøve dette igjen.